Hallo, hallo, lagføreren Nyttårsaften. Jeg og bikkja ute. Ute en tur i skogs. Det var så fint vær, og ti hadde vi tødde for en gang skyld, og det har vært ei stri tid på meg den siste tida, desember måneden. Jula skal jo være koselig, men jeg har hatt noe sjukdom i familien. Jeg har en bror som ligger litt på sjukehus, og han jo der enda. For noe lymfekreft. Så det er jo ikke noe tvil om at det er tøft for hele familien. Det. I tillegg så har jo det siste året vært tøft for veldig mange. Folk som står meg nær og venner og har opplevd ting som ingen mennesker skal måtte oppleve. Så 2011 har vært et rart år. Samtidig så er jo det året det som kommer til å stå på fødselsdatoen til den neste Lars Monsen. Så det har vært et bra år også. Han veslegutten hjemme, han har begynt å krabbe litt på gulvene rundt nå. Skal utforske stikkontakter og skuffer og skatter og alt mulig sånt. Og det skjer noe nytt hver dag og hver uke. Så jeg ser frem imot permisjonen og som jeg kan ha med i meis da. Og være her litt ut. Håper jo på at det blir den fremtidige turkameraten min. Og jeg skal legge alt til rette for den, om det er det han har løst, eller hva? Hvor mer har ikke jeg på hjertet i dag? Jeg har ikke noe spesielt jeg filmer eller noe som helst, annet enn en stykk vakker mann og bikkja hans. Med det så ønsker jeg dere alle et knall 2012. Så sier vi takk for oss her fra skauen. Gjør vi ikke det? Ja. Yes.